Den norskbygde boreplattformen Ocean Viking ga oss det første større funn. Ocean Viking har spilt en viktig rolle i utforskningen av den norske kontinentalsokkelen. Her ligger den til overhaling i Stavanger, før den skal ut på neste oppdrag. Norsk Hydros deltakelse i utforskningen har i stor grad vært knyttet til denne plattformen. Konsernet er den største norske interessent i oljeletingen i Nordsjøen, gjennom Petronor-gruppen, som Norsk Hydro har dannet sammen med fransk oljeindustri. Blant annet datterselskaper til de store selskapene Elf og Total. Gjennom Petronor er Norsk Hydro også deltaker i Philips-funnene, ved at Petronor og Philips-gruppen gjensidig har utvekslet interesser. Ocean Viking, som er en norsk konstruksjon, har vist seg å være godt egnet under de vanskelige forholdene som Nordsjøen kan by på. Plattformen kan brukes ved dyp helt ned til 200 meter. 8 ankere, hvert på 14 tonn, og med 3 toms ankerkjetting holder kjempekolossen på plass. Kraftige taubåter tar Ocean Viking på slep mot borestedet ute i Nordsjøen, 300 kilometer fra Stavanger. Vanligvis er det 50 mann ombord på plattformen. All persontransport til og fra skjer med helikopter. Ocean Viking er fremme på borestedet. Plattformens flottører og søyler er samtidig ballastrom, som nå delvis er fylt med vann, slik at den stikker 25 meter dypt. Med alle ankere ute vil den bevege seg svært lite, selv om det skulle blåse opp til storm. Nedsenkingen av plattformen og alle justeringer av vannstanden i ballastrommene styres fra dette kontrollrommet. Som en flytende øy ligger Ocean Viking ute i Nordsjøen, over 100 meter lang og 60-70 meter bred. Herfra skal de mange tusen meter mektige lag under havbunnen undersøkes. Nede i dypet finnes det bergarter avsatt gjennom flere hundre millioner av år. Mens bergartene i Fjell-Norge er slik at de ikke kan romme hydrokarboner, knytter det seg store forhåpninger til funn av verdifulle olje- og gassforekomster i lagene der nede i dypet. Etter en uke fri hos familien på land, er boremannskapene klare til å gå på en anstrengende arbeidsuke med 12 timers skift. Teknikken ved borearbeider fra plattform er omtrent den samme som boring på land. Selve borestrengen med borekronen roterer inne i dette føringsrøret som går helt ned i havbunnen. Hva gjør du ombord her? Kan du fortelle litt om det? Jeg er noe de kaller for Dagmann. Jeg arbeider oppe i tårnet, oppe i toppen, og tar inn pipene, eller rørene, når de kommer opp. Og når de borer, da er jeg i pumperommet og mikser møtt, og ser etter at pumpene sviver som de skal. Og sjekker møttene, og
passer på vikt å holde seg i, og diverse annet forfallende arbeid. Borekronen har skåret seg nye meter ned gjennom lagene, og et nytt rør må skjøtes på borestrengen. Det øverste røret, som er med på å sette borestrengen i rotasjon, skrus løs og settes til side. Et vanlig borerør skjøtes på. Det øverste røret settes tilbake på plass, og boringen fortsetter. Etter hvert kan borestrengen bli flere kilometer lang. Rotasjonen og vekten på borekronen bringer den jevnt og sikkert videre nedover i dypet. Enhver uregelmessighet vil øyeblikkelig kunne avleses på instrumentene. Arbeider du med ombord? Jeg arbeider med loggen. Det vil si, vi gjør den efter de har båret ned en viss dybde, så tar vi loggingen og ser hvordan det ser ut i hullet nedover. Om det er noe indisier på olje eller gass. Vind og vær utsetter vanligvis plattformen for en ganske annen og hardere påkjenning enn disse opptakene gir inntrykk av. Derfor blir Ocean Viking regelmessig kontrollert. Spesialtrenede dykkere tar seg av partiene under vann. Flere ganger ukentlig kommer forsyningsbåten fra Stavanger. Den har med seg alt som skal til for å fortsette boringen. Blant annet rørmateriell, drivstoff og forsyninger til mannskapene. Det er mange nasjonaliteter ombord. Kan du fortelle litt om det? Ja, her er franske, her er engelske og amerikanske og korsik, en fra Korsika og en fra Chile og kanskje andre også. Hvordan går det sammen med disse nasjonalitetene? Er samarbeidet bra? Og ja, det ser ut til å gå svært bra det. Det er voldsomt godt samhold ombord her. Frisk luft og hardt arbeid gir god matlyst. I spisesalen serveres det 4 varme måltider i døgnet, og menyen byr på noe for enhver smak. Arbeide, spise, sove, spise, arbeide. Hver 6. time må byssa ha nye forsyninger klar. Hvordan liker du maten ombord? Og det er det beste. Det kan ikke bli bedre. Kraftige anlegg på mer enn 5000 hestekrefter frembringer strøm til boring, pumper, heisemekanismer og alle de øvrige hjelpeinstallasjoner som skal til for å holde arbeid i gang. Borestøv som føres opp til overflaten under boringen blir grundig analysert av geologer, så man kan finne ut hvordan lagene er sammensatt og om det inneholder olje eller gass.
Plattformen är utstyrt med dykvannsklocka. Den brukas när installationerna på havbunnen ska kontrolleras och vid andra undervannsoperationer. Klockan gör det möjligt för dykare att arbeta på över 100 meters djup. Do you see the ground? How is the light? Over. Radio. I can't hear ground. Radio ground. Nede på havbunnen, där själva borehullet begynner, är det monterat stora ventiler som ska stansa eventuella okontrollerade utströmningar från lagren som borekronen arbetar sig igenom nere i djupet. De må kunna motstå en tryckskillnad på flera hundra atmosfärer, och av säkerhetsmässiga grunder är det placerat flera olika ventiler över varandra. Dykkerne är på väg tillbaka till plattformen. Där ska de föras över i ett dekompressionskammer, där de må uppehålla sig i flera timmar för att kroppen långsamt ska vända sig till normala tryckförhållanden igen. I perioder hvor boringen går rutinemessig og uten spesielle problemer, blir det tid til vedlikeholdsarbeid av forskjellig slag. Mange av mannskapene ombord på Ocean Viking er tidligere sjømenn, så dette er ting de kjenner fra før. Hvor lenge arbeider du ombord, og hvor lenge du i land? Vi arbeider syv dager ombord, syv dager på land. Og døgnskiftet? Det fra 12 om natten til 12 om dagen. Ett hull och så skiftar vi där och så går vi nästa hull för att tala om det andra talet om natten, ja. Vad gör du i fritiden? Kan du fortälla lite om det? Ja, vi spiser och sover. Det är rätt. Efter 12 timmars arbete med den jobben så tänker du inte på några fritidsbeskäftelser. Då går du till säng, sitter och spiser och badar. Arbetsrytmen ombord är hard och efter en skift är det många som slappar av med kortstocken. Lokalavisen hjemmefra skal også studeres. Noen har også overskudd til å dyrke sine hobbyer, som denne modellbyggeren. Og fra rekka belønnes tålmodigheten som regel med et napp. Omkostningene ved boring til sjøs er store. Men takket være de gode værforholdene, går arbeidet raskt unna. Hullet føres stadig dypere ned, og nye forsyninger av rørmateriell må til. Om ikke lenge vil målet på 3500 meter være nådd. Mamma! Fritiden, når du nå skal være hjemme så lenge, dyrker du hobbies? Ja, hovedsakelig fisking. Fisking og hus og havet, kanskje? Hytte. Han kan rolig vende tilbake til sitt hus og sin have. Langt borte, ute på havet, borer Ocean Viking videre.